mange har kanskje gått inn, de har kjøpt bolig sammen, og de står som eiere 50-50 i skjøtet, for det er det gjerne eiendomsmegleren som har satt opp. Og så har de ikke tenkt på at den ene kanskje har en større egenkapital enn den andre når de kjøper. Og de færreste har tenkt på at kanskje den ene betaler veldig mye mer på boliglån enn den andre, fordi at man har mye høyere inntekt. Og da er jo spørsmålet, skal det deles likt etterpå? Eller skal den som faktisk har betalt ned kanskje brorparten av det boliglånet alene, ha noe mer enn den andre? Så det er også noe vi må ta en alvorsprat om når man skal lage en samlivsavtale. En ting er hva dere eier og har nå, og hvem som har hva i egenkapital når dere kjøpte boligen. Men hvordan er dere ordner økonomien deres? Hvem er det som betaler mest? Hvis den ene betaler 20 000 på lån i måneden, og den andre 10 000 på lån i måneden, så har jo den som betaler mest faktisk finansiert dobbelt så mye av den lånefinansierte delen av boligen. Og dette må vi aktivt ta stilling til og skrive ned.